Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Asylum Challenge her I dag. Dere har vært veldig flinke med å dele litt tips til meg angående de maleriene her. Det vil jeg bare rette en veldig stor takk til. Med en annen gang, dere så flinke til å engasjere dere. Tusen hjertelig takk. I den challengen her så det jo kaos som alltid. Behovene våre faktisk veldig grønne akkurat nå, men simmen vår på vei til å gå og legge seg. Så da det egentlig bare å hoppe inn I hverdagslivet I galehuset vårt. Så fort det en ledig seng her, så det egentlig bare å ta den senga med en gang, for man vet aldri når senger blir ledige her. Hun egentlig veldig sulten, så... En ledig... Vi har ikke lov til å låse dører. Skal vi prøve? Hun egentlig ikke så veldig trøtt. Så vi løper og prøver å ta noe mat før noen tar senga vår her. Kom igjen, kom igjen! Run! Run, girl! Run, run, run! Thank you. Der gikk hun over til ukomfortabel sjungel. Hun gikk over til sjungel. Jeg vet ikke hva det betyr. Nei, der tok hun senga. Filleren. Ja, ja. Det går nok bra, men... Ja, her nå alle behovene veldig grønne. Hun faktisk bare grei I humør av en eller annen grunn. I don't know why. Og så det her følelsesladde maleriene. Nå husker jeg ikke hva vi matet forrige gang, men jeg tror ikke at det skal ha noe å si hva vi tok sist, så lenge det bare tre følelsesmessige malerier. Kan du gå og legge vekk de her? Og så kan du gå og ta deg en tur på toalettet. Vi kan også... Gå og ta en tankefull dusj, sånn at vi blir inspirerte her. Vi begynner å bli gul på trøtthet, men det vel ikke noen ledige senger på grunn av at hun sto opp. Det det ikke. Så må vi bare vente. Det det som litt ulempen og utfordringen med den challengen her. Der hun snart ferdig I dusjen. Tar litt grann tid, for hun står og synger og bare tuller rundt. Der hun inspirert. Da pauser vi her, og så setter vi da den her I... Gjort det. Jo, bare litt treg. Det ikke et valg. I don't get it. Jeg mente at inspirert maleri skulle være en sånn greie. Men da går vi og prøver å tenke ut trekk her. Der hun konsentrert. Det I hvert fall et følelsesladet maleri. Vil kanskje litt juks å gjøre det her tre ganger bra, men we have no choice. Matematisk diagram. Da vi nødt til å gå og legge oss. Nå vi stuptrøtte, så please la det være en ledeseng her. Hun sitter på den. Der ligger det noen. Åh, der en ledeseng. Gå og sov. Go to sleep, girl. We are up. Herregud, det så utrolig lang tid, altså. Dere aner ikke. Kan vi gå og fjerne forderva mat? Vi må også gå og spise, så... Jeg tror ikke det igjen noe mat her nå, så da kan vi bare gå og spise tofu-tokjur. Der røyk kjøleskapet uten at noen var på den gang, og herregud, alt bare ryker her nå. Vi må prøve å få spist litt, og så må vi gå på do, og så må vi få fiksa det her. De legger seriøst fra seg asjetter og alt over alt. Herregud, de griser altså. Ja, hun gjør det hun også, så hun ikke noe bedre, det ikke det jeg sier, men jeg skjønner ikke hvorfor. Ja, de gjør det fordi den her jo ødelagt. Herregud, selvfølgelig. Men vi må snakke litt med noen, vi veldig sosialt, behovet for sosialt ærlig sort. Kan vi gå og spørre han her om dagen? Herregud, folk stinker her, og da, It's disgusting. Del bilder. Bli kjent med. Vær begeistret for katter.
Fortell en dramatisk historie. Vitt som politikere. Og fortell en engasjerende historie, er det noe? Hun ser helt gæren ut, hun her, altså. Herregud. Kan du reparere den der? Åh, er doen ødelagt nå? Herregud, de her ødelegger alt! Energisk, er ikke det en av de her følelsesladde maleriene vi kan lage? Det tror jeg kanskje. Så det vi da kan gjøre, er å ta en kjapp dusj. Mulig vi kanskje blir litt ukomfortabel på det, for jeg ser at dusjen er veldig skitten. Der er vi energisk. Så går vi ut hit. Fjerner vi der bildet. Og så... Nei! Det funker! Why? Her anker litt. Kan vi ta så kaste litt grann inne her da? Sånn at vi kan prøve å få oss til å bli konsentrert igjen her. Kan du please lete etter deler i den høven der? Og så kaster du det der, og så går du og tenker ut trekk her, sånn at vi blir energisk igjen. Nei, ikke energisk, men konsentrert, selvfølgelig. Forhåpentligvis det gjør det. Gjør noe med humoren hennes også, fordi den begynte å bli litt lav. Der er hun konsentrert, det gikk veldig fort, og det var egentlig bare bra. Tar vi den her bort, kan vi bare ta selge den, så blir vi kvitt. Den, og så tar vi da matematisk diagram. Yay, da ble vi ferdig med første der. Kom til nå på 6 i målferdigheter. Vi nærmer oss der. Vi er på nivå 5, og vi er på en prosent på 34. Så da er vi da en tredjedel på vei der. Se. Den kan bli vanskelig med tanke på at vi egentlig ikke har lov til å gå ut av huset her, men vi må jo bare ta et unntak her. Fullføre 10 enestående malerier. Det begynner å bli ganske tøffe, de her kravene, altså. Men det jeg tror at vi gjør nå, er at vi ser om det er noen ledige senger her. Ikke der, ikke der, og... Yes, det er en ledig der. Hvis ikke si at du skal legge der. Ikke si at du skal legge der. For da kan vi ta den. Hoho! Nei! Girl! Jeg har ikke lov... Ja, der gjorde jeg egentlig noe jeg egentlig ikke har lov til å gjøre, fordi det var en liten krig på senga der, og det har de egentlig ikke lov til å gjøre. Altså at jeg da får den simmen til å gå ut av senga, men det kommer en ledig seng her nå, så det er ikke noen krise.
We are awake, og vi er skikkelig dårlig i humør nå. Vi har våknet på feil fot i dag, for å si det sånn. Så vi må... Jeg tror kanskje at vi heller skal gå på do i stedet for å ta dusj først. Kan du, vær snill, gå ut derifra sånn at jeg kan få brukt den doen. Girl! Takk. Var du sint før? Ja, det på grunn av at hun gal. Når de gale, så blir de sinte noen ganger. Av en eller annen grunn. Og så må vi gå i dusjen etterpå, og så trenger vi mat, og så må vi snakke med noen, og så må vi ha det moro, det er mye som må gjøres nå. Mens jeg satt og ventet på at Cassie skulle våkne nå, så fikk jeg en melding fra... I forrige uke så postet jeg en video med en cast tribute, så jeg fikk melding fra moren nå. Mens jeg spiller nå, så det her har jeg spilt inn på forhånd. Hun ble veldig rørt av videoen, og det var egentlig veldig... jeg ble sånn letta innvendig, for jeg var litt sånn... Hun visste jo om videoen selvfølgelig, men samtidig så var det litt sånn... Det er jo hennes sorg. Så jeg var egentlig litt sånn spent på hvordan hun kom til å motta den videoen. Men hun ble veldig glad, og det er... Åh, det bare synes det er kjempemorsomt. Og det som er veldig morsomt da, er jo at mellomnavnet til hun more her, viser seg at er Annette. Ah! Mindbomb, ikke sant? Jeg heter jo Annette, og hun heter Annette. Hva er oddsen her, liksom? Ost og smørbrød! Åh, nå fikk jeg skikkelig lyst på det, altså. Hvor ble hun da? Der, ja. Romantikkfestivalen er i byen. Det er greit, men jeg har egentlig ikke lov til å dra noen steder. Så jeg er egentlig litt ute på hvordan jeg skal gjøre det med museet, altså. Fordi jeg får jo ikke fullført den ambisjonen før jeg gjør det. I don't know what to do. Men det vi kan gjøre her nå, er at vi går og spiller med en person, sånn at vi da får både, ja, både humor og sosial opp. Vi kjenner Per best, der så går vi og spiller med han. We need the alley her. Hun må da ha greit med... Hun har jo helt fullt opp med mora nå. Hun trenger ikke å spille mer, hun. Men, hva skal vi finne på til deg nå? Det begynner å bli sent. Ja. Wow! Girl! What are you doing? Ok, hva er det jeg kom inn i her nå? Tror hun der har satt seg fast i senga der, hva du heter, Bjørg Jakobsen. Reset sim. Bjørg Jakobsen. Men... Ok, vet du hva, jeg må bare bryte reglene litt. Stakkars jente, hvor er du? Bjørg, kan du være så snill bare gå hit? Bjørg, seriøst. Åh, girl. T1. Teleporter hit. Der, vet du. T0. Men vet dere hva... Men vet dere hva, folkens? Jeg tror at jeg avslutter denne episoden her nå. Neste gang så prøver vi da å få fullført neste steg på ambisjonen hennes. Og da blir det da at vi tar med gjengen ut av huset. Og det skal bli veldig spennende. Men da vil jeg uansett få takke for meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!